Ja, jeg heter da Miriam. Jeg jobber her. Har jobbet her i 2 år snart, faktisk. Som tjenestedesigner. Og her er bildet av alle tjenestedesignerne i den avdelingen som heter Experience. Og så hørte jeg at det er en tjenestedesigner til her også. Hei, fra en annen avdeling. Veldig hyggelig. Veldig hyggelig. Det er flere her som har samme utdannelse som meg fra AHO, altså Arkitektur- og Designhøgskolen i Oslo. Og noen kan helle litt mer mot interaksjonsdesign kanskje, og andre mot grafisk design. Så det er ikke så veldig sånn svart-hvitt at tjenestedesign bare er tjenestedesign. Det glir veldig over i hverandre. Og så har jeg lyst til å fortelle om en situasjon som jeg har vært i mange ganger de siste årene. Og det er å fortelle noen på fest hva jeg jobber med. Ja, jeg er på fest noen ganger, det stemmer. Og det klassiske samtalen er jo da at noen spør, ja, hva jobber du med da? Og så svarer jeg, tjenestedesign. Og så er det sånn, å ja, de vet ikke egentlig hva det er ofte, faktisk. Så er det jo noen som er litt vågale, og så spør de, eller de stiller et oppfølgingsspørsmål da. Tjenestedesign, ja, hva er det egentlig? Og så begynner jeg å fortelle, ikke sant? Det er design av tjenester og forskjellige ting, bruker designmetodikk, bla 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 bla, men allikevel så hadde jeg egentlig ikke en sånn god pitch som bare kunne forklare det veldig sånn kort. Og av og til så møtte jeg også en hobbygründer som da kunne si, kult, da lager du apper og sånn da. Jeg har en kjempegod idé til en app. Og da blir det sånn, ja, altså det kan godt være app, men ikke nødvendigvis typisk tjenestedesigner å lage app da. Så noen ganger så har jeg hatt lyst til å svare når de spør, sykepleier for eksempel. Fordi det bare, da trenger man ikke å ha en hel historie om hva det er for noe, egentlig. Og veldig mange sitter allerede med forkunnskaper på hva en sykepleier gjør. Men jeg merker at det begynner å forandre seg nå. Er det noen andre som merker det? For nå når jeg sier tjenestedesign til folk, så er folk sånn, ja, det vet jeg hva. I hvert fall så har de hørt om det. Og det er jo en forskjell da, bare på noen få år. Så det er ganske sånn nytt yrke, men allikevel snart er vi like vanlige som sykepleiere sikkert. Så derfor da skal jeg si litt om hva tjenestedesign er og hva vi gjør i løpet av arbeidsdagen. Og ordet tjenestedesign, altså jeg er ikke så glad i orddeling, men hvis man deler det opp og ser på det ene ordet sammen eller alene, så vil det jo si at samfunnet vårt består av utrolig mange tjenester. Veldig mange selskaper, de har tjenester, ikke fysiske produkter som man kjøper og bruker. For eksempel nettbank, eller kanskje man har tatt bussen på vei hit. Tjenester, men man kjøper ikke produkter og kan utforme produkter sånn. Så designet i denne konteksten blir jo da å formgi den opplevelsen i tjenesten. Så det blir litt sånn abstrakt måte å designe på egentlig. Og så tok jeg med litt sånn tekstbokdefinisjon, for jeg regner med at noen sikkert har lyst til å få presentasjonen etterpå, så her har man det litt sånn svart på hvit. Tjenestedesigner utvikler helhetlige tjenester og gode brukeropplevelser. Hen fokuserer på hvordan ting fungerer, setter brukeren i sentrum og involverer brukerinnsikt i alle ledd av designprosessen. Og for eksempel da, der en interaksjonsdesigner jobber med digitale flater, så kan tjenestedesigneren se på den digitale flaten i sammenheng med alt det andre som finnes i tjenesten, eksempelvis. Dette inkluderer da både analoge og digitale kontaktpunkter i brukeropplevelsen. Og så er det en klok person som har sagt dette. Så hvis man da ser på tjenestedesign sammen med de andre designdisiplinene, og som jeg sa, det er ikke så viktig at det er veldig sånn svart-hvitt, men vi kan prøve å skille så mye som mulig på det nå. Så her da, hvis man sier at girl geek dinner, oi her var det dårlig universell utforming, unnskyld til de som skal snakke om det etterpå. Men hvis de skulle hatt sin egen app i girl geek dinner, fordi hobbygründeren i sted, han nevnte app, så da tar vi utgangspunkt i det. Da vil en interaksjonsdesigner, det er veldig svart-hvitt det her, bestemt hvor det skulle være overskrift, hvor skal det fine bildet være, en lettbeint tekst, knapp og knapp. Mens en grafisk eller digital designer ville fått inn en logo, fint bilde, ikke sant? Skrevet riktig teksten i samarbeid med tekstforfatter, og knapper ja og nei, også i de riktige fargene til Girl Geek Dinner. Så hva er det da tjenestedesigneren gjør? Du kan få presentasjonen etterpå.
Tjenestedesigneren setter jo da denne appen, i dette tilfellet, i kontekst med alle de andre kontaktpunktene som finnes i denne tjenesten. Så for eksempel da, så har kanskje noen av dere meldt dere på via Facebook eller denne Eventbrite, som jeg gjetter at det uttales, og fått bekreftelse på e-post, som også er et kontaktpunkt. Kanskje brukte man da denne appen til å gjøre det samme. Kanskje man fikk informasjon og meldte seg på gjennom appen, jeg vet ikke. Man tok bussen hit, dere har spist noe mat, og nå møter dere meg. Som også er en del av den reisen da. Og den kurven her, det er jo en sånn et verktøy vi kan bruke for å beskrive hvordan føler brukeren seg i brukerreisen. Så hvis den er langt nede, så kanskje det er sånn kjedelig og ikke så veldig gøy, mens der oppe hvor dere møter meg, der er det veldig gøy. Sant? Så hva gjør vi da i løpet av arbeidsdagen? Jeg vil si, jeg kunne liksom godt sagt at brukerinvolvering er svaret, men jeg tenkte jeg må vise litt bilder også. Så for eksempel her så er jeg ute og snakker med folk som jobber i butikk. Eksempelvis her, hun jobber i en godteributikk i Torgata, og jeg var interessert i å observere hvordan folk i rullestol kunne klare å betale i den butikken. Veldig interessant. Og så finner vi da forbedringspunktene i det vi opplever. For eksempel, dette er en øvelse som heter Mad, Sad og Glad. Altså, hva gjør brukeren sur, lei seg og glad? Og enda mer nyansert enn det. Og så jobber vi jo alltid sammen med kunden, så her er jeg i workshop sammen med Odin Forvaltning, hvor vi diskuterer hva er det vi skal gjøre med brukerne til Odin, da. Og det er jo en parodi på oss selv med alle disse post-itsene, men de er utrolig nyttig å bruke til å sortere og analysere innsikt, og egentlig bare ha flytt, bare gjøre det liksom visuelt og stort og fysisk, da. Så bruker vi også mye tid på å visualisere det vi har kommet frem til. Så for eksempel her, i dagens brukerreise, så finner man ikke frem til det man leter etter, men siden ønskete brukerreisen, så skal man selvfølgelig finne frem til det man leter etter. Så hvordan løser vi det? Og så bruker vi da tid på å prototype og tegne ut disse ideene våre til å løse problemene, og tester så fort som mulig. Og det er introduksjon til tjenestedesign, dere. Ta gjerne kontakt på mail eller etterpå, eller med noen av de andre. Ok? Supert!